Hei, mitt navn Ingrid, og jeg prosesskoordinator på Alcoa Mosjøen. I Alcoa så jobber vi med bærekraft hver eneste dag, noe vi utrolig stolte over. I lag med våre kunde- og samarbeidspartner MMG, så ønsker jeg å vise dere den nyeste tilskuddet vårt i den grønne omstillingen. Våres nye induksjonsovn. En induksjonsovn fungerer etter de samme prinsippene som den du har hjemme, men det er selvfølgelig litt mer futt i den. Siden aluminium er lett, sterkt og evig fornybart, så tar vi aluminiumsavkapp, putter det i induksjonsovn, og ut får vi metall som kommer til det i form av elbiler, sykler og brusbokser. Den gamle måten å utnytte her på var å putte aluminiumen tilbake i støperiovnen, men en støperiovn er oppvarmet ved bruk av naturgass. Ved å putte denne aluminiumen i induksjonsovn, som er drevet på ren, norsk vind- og vannkraft, så sparer vi over 4400 kubikk tonn CO2 i året i naturgass som vi ikke bruker. Det tilsvarer nesten 1000 fossilbiler. Dette og mer bidrar til Alcoas mål om å bli netto karbonnøytral innen 2050. Vi er Alcoa. Vi omdanner det rå potensialet til ren praksis.